Ja, vi skal se litt på dessert, og vi har tre desserter her i dag. Den ene er med appelsin. Og det som folk gjerne gjør, det er at de har med seg appelsin, har det med som niste, og så har de boll, og så skreller de appelsinen og spiser den, så er de ferdig. Det er jo greit nok. Det en kan gjøre, det er å skrelle den på den måten, og så får en heller spise appelsinen med skjei. Det er jo greit nok, kanskje. Men etter å ha hullet den ut, så fyller vi den opp med en eller annen sjokoladefondant-deig, eller brownies-deig, eller noe sånt noe. Pakker det inn i folie. Og så lager vi brownies i appelsin. Så det blir... Det er jo godt da. Så er det den tradisjonelle banan- og sjokoladevrien. Den er litt kjedelig, så jeg anbefaler å bruke nøtter og putte litt sånn smakstilsetninger inn der. Kanskje blande søtt og salt, og ikke bare ha sjokolade. Den skal også i folie på bålet. Og den aller siste i dag, det er eple, som vi har hult ut i midten og fylt med sukker og kanel. Og så har vi smør på toppen, og det smøret det smelter og sklir ned gjennom sukker og kanelen og blir karamellisert etter hvert. Så får vi bakt eple med kanel og sukker. Så får vi se om litt, når dette her er ferdig, hvordan det ser ut og hvordan det smaker.